jeg har sagt at min drømmekvinne da en kvinne som ser dyr ut. Men det jeg mener med det rett og slett at det en dame som verdsetter seg selv, vet at hun noe. Jeg tror det greit for Rune sin del at jeg danser, siden det han jeg har valgt å danse for. For min del så bryr jeg meg ikke akkurat om at folk ser på meg danser. Jentene hadde veldig mye klær på seg, men ikke, jeg kjempefornøyd. Bad jo kult, det. Jeg elsker å danse. Det sensuelt, og det veldig kvinnelig, og det liker jeg. Let's keep it friendly. You have to play fair. Dansen som jeg gav, den var særsensuell, så jeg skulle gjerne hatt den på Thomasson. Det noen negar kysser meg. Dansen som negar, den var særsensuell, så jeg skulle gjerne hatt den på Thomasson. Du gjorde en kjempebra jobb, jente. Takk for det. Som Cæsar sa. Dersom det skulle komme en fordel med... Det blir bra. Det vi har kommet til enighet om at prestasjon, hva dere svarte, og så en total av det, da. Det var veldig mye kreativitet, mye internt. Men det vi ble enige om var det var noen som var veldig selvsikre. Så... Den som drømmekvinnen, den Så. Den som drømmekvinnen, den tung eller vanlig? Uepa! I gull! Det ditt. Oi, oi, oi. Kom igjen. Kjære Negar. Gratulerer med den velfortjente tittelen Drømmekvinnen. Premieren en spennende date med alle guttene i morgen. I tillegg... Yes! I tillegg vil du få en fredning til torsdagens parseremoni. Nå skal du feires. Barn i lunchen åpen. Yes! Det blir bra! Date med alle gutta, ja. Alle gutta samtidig, sikkert. Ja, jævla heldigvis. Vi skal ikke lage oss. Ja, det er helt konge. Da får du mer av Petter og skal du gjøre barn, da? Ja. Jeg show i dag var kjempebra. Jeg ble veldig overrasket. Utrolig bra show. Det ingenting å si noe på. Det alle... Vi... Vi var jo målløse. Vi klarte ikke å prate når vi satt der. Vi satt bare... Liksom. Så det var helt sjukt.
Vegard var helt vilt. Hun hadde looken og dro vann I hår og ja. Det var helt mad.